Hjelperen her. Og der er strik her på 2. Og da er det om han kan klare fjellet uten å sette seg fast eller velte. Han kjører seg inn, han klarte det, og da er det bare Bjørn Erlend å komme seg over haugen her og i mål. Flott kjørt her, Bjørn Erlend. Og da er vi 2 standardbiler. En kamp om 1. og 2. plass.